Halvgudene, nummer én, av Mari Moen Holsve. Det er Kristin Borge som leser. Kapittel 1. Dina og søsknene hennes. Dina trommet utålmodig med fingrene på pulten. Hun hatet storefri. Klasserommet var mer eller mindre tomt. Nesten ingen av elevene på Nordseter skole pleide å tilbringe storefri der. De løp alltid rundt i gangene eller i skolegården, lo og fleipet med hverandre. Sånn som venner gjør. Ingen med ordentlige venner trengte å sitte i klasserommet. Dina visste ikke helt hvordan det hadde blitt sånn. Visste ikke helt hvorfor hun ikke hadde havnet i noen klikk, men blitt en utstøtt. Hvilke regler måtte man følge for å slippe inn i jentegjengene? Hvilke regler hadde gjort at Dina var alene? Vel, det var ikke helt sant. Dina var ikke helt alene. Hun hadde Balder,